Da vi i gang. Da skal jeg forklare litt om hvordan den mikseren her funker. Vi begynner med den seksjonen her, som kanalseksjonen. Her det 16 kanaler, mens den mikseren har totalt 32. Så hvis vi ser på siden her, så har vi skrevet inn vokal. Så alle vokal eller mikkene på 1-16, så trykker du her, 17-32, da kommer de neste kanalene, og da har vi valgt at alle instrumenter skal være på den delen. Trykker vi videre på PC, så har vi PC-inngangen her, og auxiliaries står der. Og her kan du også koble til flere, du kan godt koble til for eksempel en, hvis du skal spille noe annen musikk utenom, så kan du koble til de neste kanalene her. Siste kanalen her, det busskanalen, og det har med både monitor og effekter å gjøre. De kanalene her bør stå i null, altså oppe hele tiden, sånn at vi har signalet oppe. Hvis for eksempel du skal være mute på den seksjonen her, så vil det si at monitor 1 og 2 ikke funker. Så buss 1-4 er det samme som monitor her 1-4. Og effekter er buss 13-16, altså fra her til dit. Så de skal være oppe hele tiden. Går vi tilbake til vokalseksjonen. Mute, det vil si at når du trykker inn det, så det ikke noe lyd. Da blir den helt stille. Så den må ikke lyse, hvis du skal la lyd. Solo, det vil si at du bare hører den stripe her, og ikke noe annet. Så det en knapp som du må bruke ganske mye, det select. Det vil si at når jeg vil behandle et eller annet som har med den kanalen her å gjøre, kanal 1, så må jeg trykke in select. Og da kan jeg gjøre justeringer på den kanalen. Men det veldig viktig at man trykker inn select på den kanalen man skal gjøre justeringer på. Så har vi det displayet her. Det veldig nyttig, for her kan du skrive inn og du kan legge inn farver på det du vil. Jeg skal vise nå hvordan du forandrer på displayet her. Da går vi litt lenger opp til det som heter config preamp. Så trykker vi inn knappen som heter View, så går vi videre over til displayet her, og så trykker vi inn knappen som heter Utility nederst her. Da kommer vi inn på det som har med, her kan vi justere farve, jeg kan velge at den skal være hvit for eksempel, og i den seksjonen her, så kan jeg velge at det skal være, at her en del pre-innstillinger som du kan finne. Kanskje det man vil skrive inn. For eksempel mic. Skal se om jeg finner en som heter mic. Den nok litt lenger ned. For det ganske nyttig. Eller så kan jeg skrive inn hele navnet på neste seksjon her. Men jeg tror det finnes en som heter mic, som jeg vil prøve å finne nå. Der har vi den. Mic. Trykker jeg, når jeg skal velge den, så trykker jeg inn den knappen, og da står det mic her. Og så går jeg videre her til den bokstavseksjonen, hvor jeg kan velge bokstaver og trykke inn her. Og så velger jeg på neste her, den siste, så velger jeg at det skal være små bokstaver. Og så trenger jeg en C her, så går jeg videre ned, så får jeg et mellomrom, og så velger jeg tall, går jeg helt opp, skrur meg helt opp til jeg får en ener, sånn. Da kan vi se på kanalen her, nå har den skiftet til hvit, og så står det mic 1. Og så kan vi gjøre videre med alle kanaler, og du kan også gjøre det med den seksjonen her. Jeg skal forklare den seksjonen her litt etterpå.
Så det måten man forandrer på på displayet. Ok, da trykker jeg bare ut den her igjen, så går jeg. Når du til vanlig, så ser du den seksjonen her. Når du selekterer, eller når du trykker på select, så vil det videoet her vise alt som har med den kanalen å gjøre. Det vil si at det har med EQ, equalizer å gjøre, det har med kompressor, det har med alle sånne ting å gjøre. Så får du en oversikt over denne kanalen. Da går vi videre opp til den biten som over her, over kanalene. Og denne avdelingen, her kan du gjøre forandringer på den kanalen. Her står det config preamp, og på den som heter gain, her stiller du inngangsnivået på den kanalen. Her, og det er viktig at man følger med på den meteret her, for hvis den klipper, altså det står klipp her, hvis den kommer opp i rødt, så er det veldig viktig at du skrur ned sånn at signalet ikke går opp i rødt. For eksempel hvis det en som synger veldig sterkt og kommer opp i rødt, så det viktig å dra gainen ned. Her ser du det som heter 48 volt, og det til det som heter kondensatormikker. Du har to typer mikker, du har dynamiske og kondensator. Og en vanlig, det dere har mest av jo dynamiske mikker, de med de runde hodene. Der trenger du ikke å ha den inne. Men ved noen mikker, såkalt kondensatormikker, så må du ha et tilleggsspenning på 48 volt. Da må den være inne. Så hvis du da har en mikk og ikke helt vet hvorfor det ikke lyd, så sjekk med den her. Det her trenger vi ikke å bry om, det har med fasevending å gjøre. Den trenger vi ikke å bruke. Neste går vi over til frequency og low cut. Og egentlig så den delen her har faktisk en del med den delen å gjøre. For når den står inne, og du har det som heter low cut inne, jeg skal vise på bildet her. Hvis du filmer bort på displayet her, så ser du at her er det kuttet alle frekvenser som under 153 Hz, og det gjøres med den knappen her. Så hvis, når jeg vrir på den knappen her, nedover, nå ser du at frekvensen går nedover til 80 Hz, så ser du at også den kurven går lenger ned. Og den knappen her veldig nyttig til mikrofoner. Du bør egentlig alltid ha på en low cut, som heter, på vokalmikken. For hvis det veldig mye brumling og bass, så kan man justere den frekvensen lenger opp. Og dess lenger opp du kommer med frekvensen, dess mindre bass blir det i stemmen. Så det må man se. Dette er helt forskjellig fra vokal til vokal. Noen vokaler har en veldig lite bass, og da trenger man ikke justere så mye, mens andre, for eksempel mannstemmer, kan ha veldig mye. Og da kan det være nyttig å skru den frekvensen ganske langt opp. Det er den knappen her til. Og da går vi rett over på equalizer-biten, som vi på nå. Så ser vi at her har du fire knapper. Den som heter high, den tar seg av de høye, den meter her, den tar seg av de høye frekvensene. Den her tar seg av frekvensspektret som rundt her. Det altså øvre mellomtone, som den heter. Den her tar seg av spektret som nedre mellomtone. Og den her går enda lenger ned, så du har altså fem spektre egentlig som du kan gjøre noe med. Det 1, 2, 3, 4, og så har du den i tillegg. For å kunne justere, hvis for eksempel jeg vil ha litt mer klarhet, da, diskant, så trykker jeg på high. Og her ser du at du kan velge mellom forskjellige kurver. Når jeg velger high, så bruker jeg gjerne det som heter HSHV.
det noe som heter high shelf. Og som vi ser på kurven her, så drar det med seg alle frekvenser fra et visst punkt. Og det punktet velger du med frekvensen. Så jeg velger, når jeg skrur på den her, så kan man se på den rubrikken som heter high. Her står den på 9 kHz. Her kan jeg for eksempel ta den ned til 7 kHz, 7,8. Og så justerer jeg med gain om jeg enten skal ha heva frekvensen over det. Du ser at alle frekvensene blir heva nå over 8. Eller hvis det er alt for spist, så kan du dra den ned. Og her må man prøve seg fram litt med frekvensene hvor du hører at det er en forskjell. Når det gjelder Q, så har den med. Da kan vi gå til, jeg skal bare justere det tilbake igjen, sånn at den står i 0. På high mid, så velger jeg den. Og da ser jeg at high mid er her, og den står på 2,4 kHz. Og så, Q har med bredden å gjøre hvor mange frekvenser i tillegg til den frekvensen jeg skal ha med. Hvis Q er helt i bånd, så vil det si, altså du skrur til venstre, da vil det si at du nesten bare får med den akkurat den frekvensen som du velger. Og hvis jeg da kjører den frekvensen veldig høyt opp med gain, altså du får masse på akkurat den frekvensen, så hører man tydelig at da blir den frekvensen veldig mye sterkere enn de andre. Og så kan jeg velge frekvensen, hvis du ser den her, hvis du skrur på den som heter frekvens, så ser du at den her beveger seg, den her søylen. Og så ser du hvilke frekvenser som du gjør noe med her. Og det her er veldig nyttig når man skal prøve å finne en frekvens som man synes er for sterk, eller et eller annet område som man synes... eller som man vil gjøre noe med da. Så for å få øra til å lære seg hvor de forskjellige frekvensspektrene er, så er det veldig nyttig å kunne ha, hvis du tar gain veldig høyt på den frekvensen, og så blir man hit og dit på frekvensspektret, og så lærer man seg til å høre, ok, når jeg har den på 2,6 eller 2,7 her, så hører jeg at det da blir veldig vondt i øra. Så det er en frekvens som kan være nyttig å vite at hvis den blir veldig vond å ha, så drar jeg gainen helt motsatt, sånn at de frekvensene blir borte. Så det er måten man kan jobbe med frekvenser. Og da ser vi her at nå er den ikke på den som han var i sted, altså HSHV, men nå er den på det som heter PEQ. Og for å velge de forskjellige, så trykker man på mode. Så generelt sett, så kan du si at enten så velger man, på den høyeste, så kan man velge det som heter high shelf, mens på de andre så velger man enten PEQ eller VEQ. Du ser at den her er litt spissere enn den her. Her får du med litt flere frekvenser. Men begge de her kan brukes. Og så hører jeg at det er ikke bare den frekvensen, jeg vil ha med flere frekvenser rundt. Og da, det gjør man med Q-verdien, som har med bredden av frekvensspektret å gjøre. Så hvis du ser på den kurva her nå, så vrir jeg på Q-verdien. Jeg skrur til høyre, så blir den bredere og bredere. Og så hører jeg hvor bredt jeg vil ha den til å være. Hvis jeg tar den helt bredt, så tar den jo med nesten hele frekvensspektret, og det er sjeldent at man vil. Så Q-knappen har med bredden her å gjøre. Og det samme gjelder da for de to neste knappene. Så det er, og det som er viktig er at som regel så
jo skjermen sånn som det her. Og hvis du da skal prøve å justere her, så blir skjermen veldig liten, så derfor så det en sånn view-knapp her, som du trykker på. Når den rødt, så får du hele den skjermen opp. Det som veldig viktig å få den knappen her, equalizer, inne, for hvis den borte, det hjelper ingenting, så da blir alt grått. Da det bare den der som gjelder, og hvis jeg tar bort den, så den borte også. Og samme gjelder de knappene her. Så for at den her skal ha noen effekt, så må den være inne, og den må være inne. Så det, der har du litt annen info om den equalizer-biten. Det her nyttig, det veldig nyttig å gjøre så som jeg sa i stad, å finne de her frekvensspektrene og lytte og lære seg hvordan de høres ut. Så har du den biten her, det noe som heter gate, og noe som heter dynamics. Gate, det vil si at du har en threshold, som det heter, du har en terskel. Og gate, den gjør at alt som under den terskelen, det blir helt stille. Så når jeg da har den knappen inne og trykker på view, så ser vi får opp det bildet her. Når jeg justerer på den threshold-knappen, så skal du se at den beveger seg. Så når jeg tar den helt bort hit, så vil jeg si at det bare de frekvensen som er over 17,5 dB som du hører. Og en sånn kurve som det her vil være veldig rart. Da vil jeg bare høre sånn hakkete greier. Du vil bare høre det som sterkt, og alt annet blir helt stille. Så den gate-delen her egentlig bare til instrumenter. Den bruker jeg aldri på vokal. Så den gate-delen brukt spesielt til bassrommet og tammer. Så gate veldig nyttig. Så det, jeg går ikke så veldig nøye gjennom det her nå. Fordi at det her gjelder stort sett trommer. Det kan man eksperimentere litt med. Den biten her, dynamics. Det har med kompressor å gjøre, og det kan være veldig nyttig. Som sagt, for at den skal være den skal være inne, så må den lyse. Og her har vi også en view-knapp. Trykker jeg på den, så får dere bildet av det som heter kompressor. Det en kompressor gjør, det at den, hvis du har et signal, da, en som snakker, for eksempel, eller synger, så går jo så får du signalet sånn som det her. Og noen har veldig stor variasjon mellom å snakke veldig stille, og så snakker man veldig sterkt, og så blir det veldig vanskelig å justere. Så det en kompressor gjør, det at den klemmer sammen signalet sånn at det blir mer likt, sånn at det svake blir litt høyere, og det høye blir litt svakere. Du får altså et mye jevnere signal, og det kan være veldig nyttig. Jeg bruker den nesten alltid til sang, og ofte til tale også. Hvis det noen som veldig ivrig, spesielt noen som drar til skikkelig og blir veldig inspirert, da stikker jeg gjerne inn i den kompressor-knappen, for da blir det ikke så veldig høyt i øra. Og her har du også threshold, og her bestemmer du egentlig da når, eller hvor mye det skal klemmes sammen. Så den avdelingen her, den kompressor, er egentlig veldig vanskelig å si noe mer om før man hører et signal, og du hører hvordan signalet blir forandret. Da. Men det er i prinsipp det den delen her til. Det til å klemme sammen signalet. Spesielt for de som enten synger eller snakker, så blir det veldig stor variasjon. Så da kan du klemme signalet sammen. Ja, det var den biten her. Så går vi til den biten her som heter BusSend. Her har du det som den blir brukt til nå hos dere, monitor og effekter.
Når den knappen, her kan vi også trykke på view for å se hva som skjer. Men for å få monitor, altså de fire monitorkretsene som dere har på scenen, for å justere den, så må den knappen være inne. Og det vil si, hvis jeg vil da justere monitor 1 på den kanalen, så må jeg trykke select, og så må den være inne. Og da kan jeg justere ved den her, for du ser at det 1, 2, 3, 4. Det monitor 1, 2, 3, 4. Så hvis jeg vil justere monitor 1, så kan jeg skru på den her, og da vil da den kanalen her høres i monitor 1. Og samme gjelder med monitor 2, da hvis jeg vil ha den i 2 også, så må jeg altså justere opp den, og 3, og så 4. Når jeg har alle oppe nå, så vil den stemmen, eller det som skjer på den kanalen, høres i alle monitorkretsene. Det er det som har med monitor å gjøre. Effekter, altså klanger, du trykker på den knappen, og da har du også fire effekter på de knappene her. Så hvis jeg vil ha litt klang, for eksempel, på den kanalen her, så må jeg trykke på effekter, og så må jeg justere på der hvor klangen er. For her er det altså fire forskjellige klanger, og da må man vite hvor de forskjellige klangene ligger. Og da kan vi egentlig gå bort til det bildet her, og så trykker vi på effects. Her kan vi se hvilke klanger som er på de her fire. Du ser at på 1, så er det noe som heter stereo delay. Det er som sånn ekko. Ha, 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 ha. Ikke sant? Det er på den. Mens på 2-eren så er det noe som heter plate reverb. Og da vil en klang være her. Jeg vet ikke om den klangen er kort eller lang, men jeg tipper at den er litt kort. Og så får du på neste, så er det også en plateriver, så tipper jeg at den klangen er litt lengre. Og så har du chorus på den kanalen, det vet jeg ikke om. Det er ikke noe vits å bruke på vokal i hvert fall. Så det du gjør, altså selektere her, og så velger man effekter på den, og så tror jeg, så vil jeg tro at man enten bruker effekt 2 eller 3. I hvert fall klanger er på 2 og 3. Sånn som det er satt opp her. Men det kan man velge helt fritt. Hvilke klanger man vil ha her. Men det må man justere ved å trykke inn effekt. Så kan man gå inn på de forskjellige klangene her. Og bytte de hvis man vil. Ja. Så går vi over, så har du den biten som heter mainbus. Den delen her, det som heter level og monobus, det trenger du ikke å tenke på, for det er bare til hvis dere hadde hatt et system som hadde en mono-høytaler der i midten, da hadde den vært lur å bruke. Men det som dere trenger å vite om den biten her, det er det at den må være inne, og hvis den er borte, så er det ikke noe lyd. For da går ikke lyden videre til det som heter stereobus som ligger her. Så alle de må være inne på alle kanaler for at det skal være noe lyd. Og så har du panoreringsknappen her. Og det vil si at når jeg vrir til venstre, så hører du bare lyd i den der. Hvis jeg tar til høyre, så hører du bare lyd der. Så den, som regel, bør være helt i midten. Det eneste er, hvis du har et... Hvis vi går på instrument, da. Og la oss si at vi har piano på... Jeg husker ikke på hvor det lå, men la oss si at det ligger på de her to kanalene, da. Da er jo et pianosignal i stereo, og da er det viktig å brette de ut, panorere de ut i stereo også. Da velger jeg først den ene, så panorerer jeg den helt til venstre, så velger jeg den andre, så panorerer jeg den helt til høyre. Det er måten man panorerer på, og det er ganske viktig å høre med og huske på, og det gjelder PC også, hvis jeg trykker på den. Trykk på den, så ser du at den er panorert helt til venstre. Trykk på den, så er den panorert helt til høyre. Og hvis du da skal ha et signal til her,
så ser du at det er forhåndsprogrammert nå til at den er panorert til venstre, og den er panorert til høyre. Da var vi på PC-delen. Så går jeg opp til vokaldelen igjen. Så det den delen her. Så kommer vi til den delen her. Og her ser du at det fire valg. Jeg snur. Her har vi fire knapper som avgjør hva de her skal kontrollere. Her er noe som heter DCA-grupper 1-8. Så har du buss 1-8. Du kan regulere monitornivået også fra de her. Buss 1-8, buss 9-16. Det ikke så aktuelt for deres del, tror jeg, for du kan gjøre det på den biten som var bortpå her. Så har du noe som heter Matrix. Det også ganske uaktuelt for dere nå. Det vil være aktuelt hvis dere vil ha en høyttaler et eller annet sted i bygget, eller for eksempel ute i kafédelen. Så kan man sende signalet til andre steder, og da bruker man gjerne noe som heter Matrix. Det trenger ikke å tenke så mye på egentlig, men det hvis vi setter opp mikseren til å kunne styre flere høyttalersystemer. Det trenger vi ikke i hvert fall nå, men da vet dere hva de knappene er. Så det egentlig bare den gruppe DCA dere kommer til å bruke. Og den her egentlig veldig genial, for den kan samle mange signaler her til en spak, sånn at man slipper å styre fram og tilbake med forskjellige knapper. Jeg skal vise hva jeg mener. Det man gjør for å lage en gruppe, det at man holder inne den som heter Select, så ser du at her er allerede kanal 1 valgt. Men hvis jeg nå vil ha noe annet der, la oss si at her er det jo bare vokal, og jeg tenker at trådløs kanskje er på 15 og 16. Og hvis jeg vil ha kontroll på begge de på spak 1, så trykker jeg bare inn select på de. Og det vil si at når jeg kjører opp og ned nå, så vil jeg kontrollere lyden fra disse to. Hvis de er oppe da, sånn som de er nå, så er de to samlet på den spaken her. Men, sånn som jeg pleier å gjøre det, så har jeg hovedmikken på 1, så jeg tar bort den igjen. Jeg bare holder den inne, så velger jeg den, og da har jeg solo, eller den som hovedmikken her da. Men på nummer 2, så vil jeg gjerne ha, la oss si, alle de andre vokalene da. Det er en som synger, liksom, som leder da. Og så har du mange andre som også synger med. Da kan jeg trykke inn select her. Og så ser du at da har jeg samlet 1, 2, 3, 4, 5. Disse fire mikkene har jeg samlet til den spaken. Jeg kan velge hvilken jeg vil. Andre kan ta det bort og velge de her tre for eksempel, hvis jeg vil det. Men jeg sier nå at jeg vil velge de fire her. Og når du da har de oppe, og de spiller, så trenger jeg opp og ned med alle de fire. Da kan jeg bare bruke den spaken her. Og så kan jeg da si at jeg vil ha talemikken. Jeg vil ha kontroll på talemikken på den spaken her. Trykker jeg select, og så velger jeg for eksempel to, hvis du har to trådløse, så velger jeg de to. Og så styrer jeg, når de oppe, så styrer jeg volumen med dem. Men så går vi til instrument, for jeg vil jo kontrollere mer enn det. Går jeg til instrument. Og la oss nå si at dere en gang i fremtiden vil ha trommer. Dere har trommer på fire kanaler. Bassrommet, scout-rommet og to stereomikker over. Og de spiller nå via de kanalene her. Og så sier jeg da, ok, den spaken her vil jeg kontrollere alle trommer på. Trykker jeg select, inn med alle de, så kontrollerer jeg hele trommesettet med den her. Og så er det nyttig da å ha, hvis bassen for eksempel spiller på kanal 5,
Så trykker jeg inn, hvor jeg nå på filmen. Så trykker jeg inn select her, så styrer jeg bassen herfra, når den oppe. Og hvis du lurer på hvilke kanaler, og hvem, hva var det nå igjen den her konfigurerte, så trykker jeg inn select-knappen, og jo, det var den der, ja. Det var den kanalen der. Og sånn kan du gjøre med, for eksempel, da hadde vi bass på den, så ville jeg ha piano på den. Trykker inn der, piano velger vi kanskje her på de to, for eksempel. Så styrer jeg piano her. Så poenget med den biten her, at du kan samle alt som du har her, og du kan bare bruke det her, for det enklere å forholde seg til. Så for eksempel, ofte når man har en talemikk, så vil man gjerne ha alle andre mikker til å være helt stille, sånn at de ikke påvirker talemikken. Eller spesielt med bøyle, så er det helt nødvendig å ta bort alt annet. Og da sa vi at, nå husker jeg ikke hva jeg sa, for jeg tror du sa at talemikken var der. Da, med en gang, i stedet for å prøve å trykke alle knapper inn, så kan jeg enkelt trykke inn de knappene som har med mikrofoner å gjøre, så er det bare den som er oppe, for eksempel. Så det, den avdelingen her er for å gjøre det enklere. Så det kan være lurt, og de her kan du også skrive inn hva som er hva her, det er nesten nødvendig. Da trykker du på select. Utility. Ikke på effekt, vi går på home. Jeg skal bare se. Nå surrer jeg litt. Ja, jeg venter med det. Jeg skal finne ut av hvordan du kan komme inn og skrive på det her etterpå. Jeg skal bare forklare. Det her er main, altså det her som styrer volumet ut til høyttalerne. Og her er det også en mute-knapp. Hvis den er inne, så blir det helt stille. Og her kan du også selektere, her kan du også legge inn, du kan jo, den vil stå på left og right, du ser at det de høyttalerne her som det her, men du kan for eksempel selektere EQ, du kan også legge inn EQ på den, jeg vil ikke anbefale det akkurat nå, men det kan du gjøre. Det var den biten der, og så har du den biten her. Her har du noe som heter scenes, og det er her du lagrer oppsettet, hele oppsettet. Så når jeg trykker view på den, så ser du at det er den her, nummer 60, only setup 1, playback, det er den dere bruker nå. Men hvis dere vil for eksempel lagre en til da, så vrir dere bare rett og slett på den, så at den grå kommer ned på 61, og så trykker inn. Så kan dere... Skal vi se da. Ja. Hvorfor kommer ikke den opp nå da? Nei, sorry. Du må først... Jeg ser noe. Jeg trodde det var sånn, men ikke. Ja, her ja. Sorry, sorry. Jeg går tilbake igjen. La oss si at den står på omlig nå, den er gul. Så driver du en ned, så ser du at 61 blir grå. Og da trykker du inn den knappen der vil stå save, og så kan du skrive inn et annet navn her, og så trykker du på save igjen, og da vil det si at, nå trykker jeg bare på cancel for å gå tilbake, da vil det si at dere har savet neste oppsettet på 61, den som er grå. Så du velger hvilket nummer du skal save på her, du skal lage på, så går du på save, trykker inn det,
skriver inn navnet, og så trykker save igjen der. Men nå trykker jeg cancel. Ja, det måten man og hvis du da skal hvis du da skal velge, la oss si at du da har fra 60 til 64 da, så har du valgt den der, men så vil du tilbake til omlig setup, da trykker du bare den her go, bang. Eller så kan du trykke den som heter go der. Og her kan du, og her får du spørsmål om du vil gå til den, så trykker du OK her, yes. Yes og no er på de knappene her. Men nå går jeg bare tilbake igjen. Det var den biten her. Den biten her som heter assign, den er for kanskje litt viderekommende. Det er når du begynner å bruke effekter litt mer aktivt. Så ser vi at du har fire forskjellige skruknotter her, og så har du åtte forskjellige knapper her. Og så har du, det her er setup A, det er setup B, da er det et helt nytt setup A av det her, og så har du C, så har du et helt nytt igjen. Og alle de knappene kan du velge ut fra menyen hva de skal gjøre, men det er presettet på, hvis du trykker på A, så har de med effektene, de fire effektene å gjøre. Altså de som er trykk på effekt, så er det de fire. Det er de fire som du kontrollerer her. Det som i hvert fall er nyttig, det er å trykke på og av. For ofte, hvis for eksempel du har en effekt, du har, nå de fem knappene, knapp fra 5, 6, 7, 8, når de inne nå, så er det mute-knapper. De er signet sånn at det mute. Det ser du på skjermene her også, hva som er hva. 1, 2, 3, mute. La oss si at det er den effekt 2 da, som er en klang. Den er oppe nå. Den spiller. Men når den som synger, du har klang på mens han synger, men så plutselig kan den personen prate, og da vil du ikke ha klang når han skal prate, og da kan du enkelt bare trykke den, så blir klangen helt stille. Så de fire knappene her er de som er mest nyttige når det gjelder klang, og det kan være greit å vite. Her, under her, så er det valgt at for eksempel det som er delay her, skal gå ut, så du kan trykke inn takten her på hvis takten går sånn, dum, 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 så trykker jeg inn, dum, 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 så vil den lyse i den takten, og da vil delay gå i den takten som man skal. Det som heter mute groups, det er også kanskje nyttig, men det går jeg ikke inn på nå, det er litt for viderekommende, så det kan dere lese dere til. Det kan være nyttig, for at du kan bruke du kan velge en mute-knapp, så for eksempel at når du skal ha talemikken her, bare den skal spille, så kan du velge med en av de knappene at når du trykker inn den knappen, så går alt det her i mute. Det kan være veldig nyttig, men det må dere lese dere til hvis dere skal assigne og bruke de her. Så har vi den som heter monitor. Den trenger dere ikke å tenke på i det hele tatt. For det er til hvis du bruker mikseren i studio og har noen små høyttalere, da kan du bruke den her. Så har du den biten her, som faktisk kan være litt nyttig, men lokalet er jo såpass lite at det er ofte ikke et problem. Men her, du går inn og kjøper en tilleggslampe, som du bøyer over her. Hvis det er mørkt i salen, så er det veldig nyttig å ha en sånn lampe. Det som heter talkback er at du kan plugge inn en mic her, sånn at du kan snakke, du kan velge med den micen, du kan velge at den micen skal bare høres i monitorene, sånn at når jeg da tar micen her og snakker, så vil de på scenen høre meg umiddelbart hvis det er vanskelig å høre, men som sagt, det er ganske små avstander her, så det er kanskje mer aktuelt hvis det er lange avstander og det er vanskelig å høre.
Ja. Det var, var det noe mer? Ja, du, du har de knappene her. Her, det, disse knappene det jo man velger de forskjellige menyene. Home den jeg sa. Hvis jeg trykker på Select igjen da, på den knappen, så får du det, det bildet her, som et sånn samlebilde for alt som har med kanal 1 å gjøre. Trykker på Meters, det kan være ganske nyttig, for her kommer alle signalene. Her kan du se på alle fra 1 til 32, så kan du se samtidig hvilke signaler. Så kan du se også hvis det noen som går i rødt, så ser du, ok, kanal 6 den går i rødt, den må jeg kikke på. Så går jeg til kanal 6 her, og så justerer jeg på gain her litt ned, sånn at den ikke går i rødt, for eksempel. Det kan være nyttig. Routing, det vi skal hoppe over, for det litt mye å sette seg inn i, men det her du ruter alt som skjer her ut til utgangene på baksiden. Setup på samme måte. Her er det et setup som gjelder for gjelder for måten du jobber på. Det rekker vi ikke å gå inn på. Library. Her det et bibliotek med mange forskjellige slags preset. Og du kan lage preset på EQ for eksempel, og lage de og finne de igjen i biblioteket. Effekt, det jo effekter. Her går du rett inn på effekt 1, 2, 3, 4, som da ligger på 13, 14, 15, 16. Det står her buss 13, buss 14, buss 15, buss 16. Altså den knappen her. Mute groups, det var jo det som jeg sa, det den biten her. Og her kan du gå inn og justere på hvilke kanaler som skal være muta. Utility, det ja, den bruker du for eksempel når du skal tegne inn og skrive inn de forskjellige navnene her. Da går du på, når det gjelder kanalet, så går du på View. og så trykker du Utility, så du rett inne på den her Edit-navnet. Det var den biten her, og det her, de her bruker du jo i forhold til de vinduene som kommer opp her. Page Select. Når det står Yes eller No, så det de to knappene her. Yes. Så et lite bilde bak her. Her ser du baksiden av mixeren, og her alle mikrofoninngangene, altså alle de her tilsvarer boksen som er på scenen. Det fra kanal 1 til 32 som her. 1 til 16 og 17 til 32 her. Så den som 7 her, den tilsvarer kanal 7 og tilsvarer 7, nummer 7 der oppe. Så har du den biten her som det som vi kaller sense. Det her ser du at nummerne fortsetter på 33 til 40. Altså det slutter på 32 og begynner på 33, men det her annerledes plugger. For det her er, det her inngangen inn i mixeren, det her utgangen ut fra mixeren. Så fra 33 til 36, fra utgang 1, 2, 3, 4, så har vi koblet de fire monitorene som dere har på scenen. Og det her to ekstra. Dere kan for eksempel, hvis dere har to aktive monitorer, så kan dere bare plugge de inn i nummer 37 og 38 på multin som oppe på scenen, så vil de funke som monitor, og da må du velge, hvis du husker den som heter monitor 1-4, da må du gå hoppe ned, og så fortsetter du på 5-8, da trykker du inn den, så kan du justere, da blir den første knappen her, det blir 5, og det blir 6. Mm-hmm. Så det hvis dere har behov for ytterligere monitorer. Det her utgangen har vi valgt å ta ut fra utgangen 15 og 16. Left og right, de går til hovedhøyttalerne.
Du ser her, du har flere utganger og muligheter. For eksempel, hvis man vil ha noen høyttalere noe andre sted, så kan man rute sånn at man får signaler ut fra ja, en av de her. Så du har flere muligheter her da. Hvis du ser, skal vi se om det noe sitt annet, men jo, her. Under her, det vanskelig å se, men det, her en seksjon som heter auxiliary 1. Og det her du kobler inn PC-en. PC-en er koblet på 1 og 2. Da velger du auxiliary, altså den tredje knappen her, hvor vi hadde PC-en. Og hvis dere vil ha for eksempel en iPhone og spille musikk i tillegg, så kobler du bare på 3 og 4. Og da vil de koble på 3 og 4 her. Da har du mulighet til både PC og en iPhone, for eksempel. Så det er nyttig å vite med det her. Så det var i grunnen det som du trenger å vite om den siden. Jeg skal bare prøve, jeg må bare finne ut av... Det her var det i korte trekk hvordan mixeren funker. Når det gjelder å skrive inn navn på den biten her, hvor du har trykket inn DCA. Den fant jeg ikke helt ut av, men det skal jeg finne ut av, og så skal jeg gi... en forklaring til en av dere, sånn at dere vet det. Ja. Det her var det i korte trekk hvordan mixeren funker. Når det gjelder å skrive inn navn på den biten her, hvor du har trykket inn DCA. Den fant jeg ikke helt ut av, men det skal jeg finne ut av, og så skal jeg gi en forklaring til en av dere, sånn at dere vet det. Ja.